Først vil jeg bare si at hvis du er triggered by this subject of talk, så må jeg bare be deg om å klikke deg til den videoen her, for jeg kommer som sagt til å snakke om min historie innenfor selvskading, så yeah. Hallo folkens, i dag så blir det en litt annerledes video. Jeg vil fortsette å leve opp til at jeg ble nominert som meningsbærer av en grunn. Jeg er åpen og lojal med dere, og derfor så har jeg lyst til å dele et veldig spesielt moment, eller en spesiell dag med dere. Som dere leser i titelen på denne videoen her, så har jeg vært skadefri i ett år i dag, 18. juni 2017. Det er veldig, veldig spesielt for meg. Den 22. juni 2016 så la jeg ut et bilde her på Instagram, hvor jeg skrev: «Jepp, jeg er en selvskader, eller jeg var. Jeg sluttet for 2 uker siden.» Ja, det er en løgn. Jeg slutta da det var 4 dager siden, med tanke på at det er 18. juni. Det var ikke 2 uker siden. Jeg vet ikke hvorfor jeg skrev 2 uker siden. Kanskje jeg ville virke mer frisk rundt vennene mine, jeg husker ikke. Men jeg vet i hvert fall at 18. juni var den dagen jeg sluttet. Jeg sluttet for 2 uker siden, hvor jeg satt med lighteren i hånda og tenkte: hva faen holder du på med? Det er mange, inkludert meg selv, som har slitt med dette over lengre perioder. Men en gang sier det stopp, og det har det gjort for meg. Man føler seg fanget i sin egen kropp. En lett utvei er å skade seg selv. Mennesker er vanedyr, og dette er kun en vanesak. Vaner er vanskelig å komme seg ut av. Men med nok viljestyrke og stor nok perspektiv over både deg selv og livet, vil du kunne åpne øynene dine og se det selv. Jo lengre du velger å skade deg selv, jo lengre vil du bli minnet på hvor vanskelig fortiden var. Det finnes ingen fasit på hva man kan erstatte dette med, men det vil dere finne ut. Jeg heier på alle dere som vil slutte, som synes det er vanskelig, og jeg heier på dere som tror at det ikke finnes en annen utvei. For det gjør det. Det er dere som skal leve deres liv. Husk å gjøre det beste ut av det. Vær glad i dere selv. Jeg er glad i meg selv, og ikke faen om jeg skal la tanker jeg selv lager fucke opp hvordan jeg skal leve mitt liv. Det har vært mange dager hvor jeg har slitt veldig med å holde tilbake. Det var mange som lurte på når jeg la ut det bildet om «Her, lighter, finnes det ikke bare kniv?» liksom. Men jeg brant meg selv på armene, eller på venstre armen. Jeg kan vel egentlig begynne med å fortelle dere hvor og hvordan det skjedde, og når og sånn. Jeg husker at jeg var et barn med veldig, veldig mye frustrasjon og sinne. Jeg hadde sterk ADHD. Jeg levde med en psykisk syk mamma som jeg kranglet veldig, veldig mye med. Og jeg følte at jeg var så håpløs, og ingen forsto meg, mamma forsto meg ikke. Så det begynte egentlig smått ved at jeg, det her er så teit, men jeg kastet meg selv utfor trappene i leiligheten til meg og mamma. Ved å late som at jeg falt, eller sklei i trappa, for at hun skulle liksom løpe etter meg og bare «Kjære lille jenta mi, hvordan går det?» Oi, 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 jeg vet ikke helt hva jeg tenkte. Men jeg ville ha oppmerksomhet. Etter hvert som tiden begynte å gå, så gikk det over på kutting, eller jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men jeg brukte i hvert fall ark på leggene mine, fordi jeg ville ikke ha noen synlige arr, og jeg gikk veldig ofte med bukse, for jeg har alltid likt å dra opp liksom sånn her, så jeg ville ikke gjøre det på armene, for jeg ville ikke at noen skulle se det. Det varte ikke så veldig lenge, fordi at, jeg vet ikke helt hvorfor, men jeg synes det var for ekkelt, eller for vondt, jeg husker ikke. Så jeg droppet det, og heller etter hvert gikk det her er teit. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde det, men det her var da perioden før jeg ble 14 år, før jeg flyttet ut fra mamma. Hvor jeg brukte bøker, store, tunge, harde bøker, og så slo jeg det i hodet til jeg ble svimmel. Noen ganger så passet jeg ut, noen ganger så gjorde jeg ikke det. Ja, da er det jævlig trist å tenke på når jeg sitter her 10 år senere og bare tenker hva faen var det jeg holdt på med, herregud. Det holdt på da cirka frem til jeg flyttet ut av mamma inn i mitt første fosterhjem, og det var når jeg var 14 år. Når jeg bodde i fosterhjemmet så gjorde jeg ingenting, fordi jeg vet ikke, det var på en måte et nytt liv, og jeg hadde fått søsken, og det var fint og flott å bo der, og jeg koste meg sånn i starten, og jeg fikk være med på turer, og vi hadde plutselig bil, og så videre og så videre, så livet fikk på en måte en litt annen turn da, så liksom, det skjedde så mye, så jeg rakk på en måte ikke å tenke på det. Men etter hvert når ting begynte å bli litt verre, og fostermor da begynte å bli voldelig, som gjorde at jeg måtte flytte i et nytt fosterhjem, så var det vel egentlig der det startet på nytt. Og det er fordi at du blir tatt ut av ditt eget hjem av kommunen, som velger å plassere deg i et hjem som de tror funker bra. Hjem som skal gjøre sånn at du får en helt ny start. Et hjem med to foreldre som skal elske deg for den du er, og som skal støtte deg i alle situasjoner. Dette er veldig, veldig vanskelig å snakke om. Og så blir det ikke helt sånn. Og da begynner man å tenke på hvor mye er man verdt som person, at til og med de som får penger for å ha deg, er slem med deg. Der og da så tenkte jeg ikke så veldig mye over det. Jeg tenkte at jeg ble slått, og at jeg bygde opp et indre svart stort hat for dem, eller for hun. Fosterfaren digga jeg, det gjør jeg den dag i dag, og han er fantastisk. Men jeg bygde et så stort hat og sinne at jeg ikke tenkte på hvorfor, på en måte. Ja, men nok om det. Og så flytta jeg da inn hos Ingunn og Trolov, som jeg har nevnt veldig mye her på kanalen. To personer som har forandret livet mitt så enormt mye. Og jeg er så evig takknemlig for at jeg har dem enda. Men det er jo noe som fremdeles sitter i meg den dag i dag. Var jeg så ubrukelig, var jeg så forferdelig å være rundt? De tingene som jeg ble fortalt om at fra hun da. Hun fortalte meg blant annet at hun hadde lyst på flere egne barn, men fordi jeg var så vanskelig å håndtere, så kunne hun ikke det. Og når man får høre sånt fra et menneske som du skal tro du får all kjærlighet fra, så begynner man selvfølgelig å tvile på seg selv, noe man aldri skal gjøre. Så da begynte tankene mine igjen å snurre og tenke på hvor lite verdt det er. Du vet jo, når man er tenåring så har man så sinnssykt mye hormoner. Men det her startet da etter at jeg flyttet i det andre fosterhjemmet mitt hos Ingunn og Trolov, hvor jeg plutselig krangler med noen, jeg husker ikke, og tankene mine bare og jeg blir så sinnssykt sliten, og jeg blir forvirret, og jeg får et raserianfall, og jeg blir så sint, så jeg tar på meg sko. Jeg dreit, jeg tar på meg jakke. Jeg husker ikke hvilken årstid det her var, men det var ikke snø. Og jeg bodde jo på Gol, så det her må jo ha vært ja, på høsten, eller tidlig på høsten, eller sent på våren, jeg husker ikke. Jeg løper i en skog, og så tekster jeg til Ingunn om at jeg trengte bare frisk luft, ikke let etter meg. Og så fant jeg en pinne, husker jeg, og så begynte jeg å risse på armen. Så hudflakene bare... Og jeg bare syntes det var så digg å gjøre det. Men det ble ikke stygt nok, jeg ville ha arr. Av en annen merkelig grunn så ville jeg ha arr. Og så var det perioden hvor jeg røyka. Så da satt jeg og tok meg en røyk, og så var jeg ferdig med den røyken. Så skulle jeg til å stumpe den på steinen jeg satt på. Men i stedet for å gjøre det, så stumpa jeg den heller på armen min, sånn litt etter litt, for det gjorde vondt å holde den inne, så jeg gjorde det bare sånn. Og så så jeg at det ble rødt, og så tenkte jeg, yes! Det her blir jo faen meg merker av. Men det var ikke nok da, for røyken stumpa jo til slutt. Så da valgte jeg å dra fram lighter. Og det jeg gjorde da var vel egentlig bare å holde lighteren på en måte over armen min. Jeg sitter og har et tutorial på hvordan jeg selvskader meg selv, det er jo litt på trinnet. Men jeg satt i hvert fall og hadde flammen over hånda mi, sånn at det akkurat svei bare bitte litt. Og så blir jo de jerngreiene på den lighteren jævlig varm, ikke sant? Det du ruller ned for å få gnisten. Så da satt jeg og duppa den oppå der igjen da. Og jeg gråt, husker jeg, og jeg visste ikke hva faen gjør jeg. Jeg har ikke gjort noe som det her før. Og jeg tenkte at, herregud, ok, whatever, det har skjedd en gang. Jeg blir ikke avhengig av det, tenkte jeg. Når jeg var ferdig, holdt jeg på å si, så stakk jeg hjem. Jeg husker jeg skjemtes mye. Så jeg løp ned på rommet, og jeg fortsatte å gråte der. Så kom Ingunn hjem, eller hun kom ned, og spurte om det gikk bra, og sånn. Som den kjærlige damen hun er. Jeg sa at alt gikk fint, og at jeg bare hadde kranglet med en venninne, eller hva det var, jeg husker ikke. Og så la jeg meg, og så husker jeg våkna på natta av at armen min satt fast i lakenet. Så fikk jeg panikk, så jeg bare reiv opp armen, og da satt det laken, eller liksom, ikke laken da, men det satt liksom masse lo og shit oppi det såret, og så så jeg på det, og da hadde det begynt å væske som faen. For dere som ikke vet hva væske betyr, så betyr det at hvis du har et åpent sår, så skal jo kroppen lege dette såret, det skal jo helbrede seg selv, ikke sant? Så da produserer det vann-ish da. Sånn at huden ikke skal bli mer skadet. Og det blir jo klissete om du legger liksom armen oppå. Så da husker jeg at jeg fant fram plaster. Jeg husker ikke om jeg ble spurt av Ingunn eller Trolov om hva som hadde skjedd. Men jeg husker at det var i hvert fall første gangen jeg gjorde det, og at det fulgte meg hver eneste gang jeg ble stresset eller forvirret. Så tenkte jeg at det var en utvei da. Og det var med meg kjempelenge. Det var med meg gjennom resten av videregående, det var med meg gjennom lærlingstiden min, det var med meg gjennom Danvik. Og de nærmeste rundt meg på Danvik ble jo veldig redd, fordi det ble jo grovere og grovere, og jeg ble til slutt veldig hoven rundt armen. Jeg husker jeg snakket med psykiateren min om det, og han sa ikke noe spesielt stort. Han sa ikke noe sånn at det må du slutte med, eller la la la, men det er kanskje ikke jobben hans å si det, men jeg heller prøver å få meg til å tenke andre utveier da. Men frem til da, 18. juni 2016, så brukte jeg selvskading som en slags rømningsvei, sånn at jeg kunne gråte meg i søvn. Og jeg vil bare si til dere som sliter med det her, at du er ikke svak. Fordi du velger å skade deg selv. Du er bare forvirret. Og du føler deg alene. Og du bare vil ha noe annet å tenke på enn det som foregår akkurat der og da. Og det er så forståelig at det er bedre at det blir litt bedre der og da enn at det aldri blir bedre, og du bygger deg opp dette inn i hodet ditt. Men det finnes andre muligheter i stedet for å skade seg selv, selv om det ikke virker sånn. Du må ikke være inne og alene når du er deprimert eller har lyst til å skade deg selv. Jeg vet at ikke det frister i det hele tatt å ta opp mobilen og ringe en venn. Hei, kan vi snakke? Eller hei. Kanskje der og da så passer det seg ikke å snakke om det. Kanskje man kan ta det når man er i litt annet humør. Men det som fikk meg til å slutte med det, var vel egentlig at jeg hadde det her bildet i hodet om at jeg var så sinnssykt unormal, og ville bevise for venner og diverse at jeg kan være frisk. Så for meg så slutta jeg fordi jeg var sta. Men jeg har merket nå i ettertid hvor det har vært veldig vanskelig for meg. Og de gangene jeg er så sinnssykt frustrert som det er, at det å gå ut og løpe seg en tur og høre på sint musikk, eller glad musikk for den slags skyld, det forandrer synspunktet ditt. Og når du kommer hjem og er sliten, så har du et helt annet fokus. Jeg kommer til å sitte med de arrene her i flere år fremover. Hadde jeg ikke hatt de arrene her, så hadde jeg tenkt på, eller så hadde jeg kanskje ikke blitt minnet på så veldig lenge, på de små episodene da, som skjedde når jeg var forvirret. Og trust me, det er vanskelig, det er dritvanskelig. Og det er mange ganger jeg sitter på rommet mitt og er så frustrert og så sint og så lei meg, og jeg vet ikke hvor jeg skal gjøre av det. ADHD bare bygger opp, og angsten kommer inn, og det eneste jeg vil er å bare lete etter en fuckings lighter. Det holdt på å skje for noen måneder siden. Jeg var sinnssykt deprimert, og jeg satt på rommet mitt med lighteren, og så kom Camilla inn og tok den fra meg. Jeg husker det så godt, og jeg er så takknemlig for at hun gjorde det. For ellers så hadde ikke jeg sittet her og lagd den videoen her, ikke sant? Da hadde ikke jeg klart meg et år. Og som jeg sier, trust me, det er så mange ganger jeg sitter her og har lyst til å gjøre meg selv vondt. Men så er jeg så ekstremt glad for at jeg ikke gjorde det når jeg sto opp dagen etter. Så jeg vil bare si til deg som har det vanskelig, og som sitter og vurderer enten å starte med det, eller å fortsette med å gjøre det. Ikke gjør det. Det blir enklere, det kan jeg si. Selv om det er vanskelig, og selv om man får breakdowns, så er det greit. Det er greit å falle tilbake. Det vil ikke si at du er svak, det vil bare si som sagt at du er forvirret. Jeg vet ikke, jeg håper den videoen her hjalp noen, og at jeg treffer noen med den videoen her. Det er jo derfor jeg gjør det. Og jeg vil veldig gjerne snakke med dere på Instagram, ikke på Facebook. Vær så snill, for det er veldig privat. Finn dere noen og del tankene deres med, det hjelper. En person som kan spørre deg, går det bra med deg, eller hva tenker du nå, og sånne ting. Det er mye mer viktigere enn hva dere tror. For kanskje den personen også selv sliter og trenger deg å snakke med, og så kan dere snakke sammen, jeg vet ikke. Men jeg håper i hvert fall at denne videoen her hjalp, og at det alltid finnes noen der ute som er glad i deg. Jeg er veldig glad i dere. Tusen takk for all den støtten jeg får fra dere, alt jeg legger ut på Instagram som dere støtter meg på. Det er vanskelig å ta til seg, men jeg ser hva dere skriver, og jeg smiler av det. Men jeg håper i hvert fall at dere tar til dere det jeg sier. Husk at dere er ikke svake. Det å gråte og det å ha det vondt er ikke det samme som å være svak. Ok? Jeg er kjempeglad i dere. Ha det.